Ok, hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Smiles Gaming. Sorry hvis dere hører noe sånn greier i bakgrunnen. Mamma er utenfor og vasker huset eller noe sånt, jeg vet at søren hva hun holder på med. Men i hvert fall, i dag må vi snakke om et viktig tema. Jeg må bare... Fordi at jeg var jo på Gullsnutten, ikke sant? Det var himla gøy, jeg møtte masse folk. Men jeg var ikke helt fornøyd med det. Jeg elsker Gullsnutten og hva det gjør for YouTube. For samfunnet at de hyller YouTubere. Men jeg synes det var bedre før. Og ikke bare bedre før. For det før så var det mange som klagde. Men nå... It's hit an all time low, holdt jeg på å si. Det er sånn alle driver clickbait med Gullsnutten død. Men ok, jeg skal forklare litt da. Det første som skjedde dagen før Gullsnutten begynte, jeg hadde gledet meg sinnssykt lenge. Det var det at, det var det at to av prisene ble like. De ble ikke like av sånne der hacker eller noe sånt, de ble faktisk like av selve NRK. Og så spurte jeg de hvorfor, og så skrev de da, fordi at de vil skape mer engasjement rundt Gullsnutten. Det er bare så idiotisk på så sinnssykt mange måter. Du kan ikke bare, Ok, så i hvert fall, de ville skape mer engasjement. Jeg kan se det at, Gullsnutten, de har lagt ut, det kommer bare til å trekke folk vekk. Jeg håper dere skjønner det. Jeg er ikke noen mester i underholdningsbransjen, men til og med jeg skjønner det at hvis jeg har en prisutdeling, så kan jeg ikke bare like to av de kanskje mest prestigetunge priserne med en gang. Det er jo liksom årets YouTuber, årets video og årets stjerneskudd. Det er jo liksom de tre største, og så ble to av de tre største like. Se, hvem bryr seg egentlig om sånn årets beauty? Sånn? Det kan jo hende, det er litt bra. Men det er liksom, årets YouTuber topper jo det, men det er ikke så mye som topper de kategoriene. Så i hvert fall, de liker to eller tre av de største kategoriene. Jeg så til og med hun der, Sara Høydahl, hun ble jo til og med skuffet når hun fant ut at hun hadde vunnet selv. Hun skrev det til og med på Facebook, jeg orker ikke å finne det frem nå. Men, så ja, jeg tror Gullsnutten gjorde en ganske stor tabbe der. Det andre store tabben de gjorde, det var det at de hadde meetupet så sinnssykt sent og rett før selve showet skulle begynne. Jeg skjønner det at de prøvde på en måte å koble litt mer sammen enn det var året før. Men, for eksempel de som skulle inn da på selve Gullsnutten, de fikk ingen tid ute blant fansen. Og når de først kom ut, så ble de jo bare stormet. Det var jo ingen tid. For eksempel meg, jeg hadde gledet meg til å møte både Dennis og Murdox hele året. Og Randulle. Fordi at jeg er veldig stor fan av det. Så, ja, det var den aller største grunnen til at jeg kom. Det var jo for å møte de, og for å møte Herman Place og Marcus Leif og hele gjengen. Men når de bare blir dratt vekk, jeg fikk hilst på, Herman fikk jeg hilst på i kanskje ett minutt. Marcus Leif fikk jeg ikke å hilse på i det hele tatt. Og Dennis, Randulle og Murdox, de var jo bare helt ombringet av folk hele tiden. De var jo bare ute i 10 minutter kanskje, så måtte de jo inn igjen. For de måtte jo også være klar til showet. Grunde fikk jeg jo sett da, så det var jo litt kos. Men jeg fikk jo heller ikke ta bilde med han eller noen ting, han måtte jo også komme seg inn. Men, ja, så det var litt rart. Det var litt rart at de gjorde det sånn, liksom. At de hadde det så tett inn på hverandre. For eksempel, det jeg likte best i fjor, det var det at vi hadde hele dagen. Det begynte 12:00. Det er himla tidlig, men det gikk. Og da kom YouTuberne da. Så var de der, så lenge de kunne da. Så jeg fikk jo både møtt Murdox, jeg fikk møtt Randulle, jeg fikk møtt Dennis, jeg fikk ikke møtt Herman Dahl, for han var omringet av jentefans, så jeg orket ikke å komme inn. Jeg fikk filme han da. Men i år så, det var bare så kaos. Alt sammen var jo kaos og uprofesjonelt, rett og slett. Jeg tenker kanskje at dere sitter der hjemme og sier jo Gullsnutten er dritt uansett. Det kan bli himla bra. Den følelsen jeg fikk i fjor, når jeg dro til Gullsnutten, og møtte alle mine store idoler, og så de samme på kvelden. Det var helt magisk. Det er sånn,
Det er sånn minne jeg kommer til å huske resten av livet mitt. Men i år så følte jeg ikke de klarte å fylle opp til forventningene. Og det går over til neste punktet på lista. Det er det at hva skjedde med selve showet? Og de som fikk prisene. For det første, showet. Det begynte helt greit. Jeg likte ganske godt han kommentatorduen. Med de vitsene. Og når Pia-tid kom inn. Jeg orket ikke å se mer enn det når hun begynte med det der trusa med flekker i. Og han der mannen som var brukt opp på meg sånn. Og at alle i Norge har brukt han opp. Sitter det syvåringer der ute. Jeg hørte han ene spurte. Hva betyr å bruke opp til mora si? Nei, til faren sin. Hva søren skal du svare da? Til syvåringen din? Så jeg ser at de prøvde å på en måte sikte inn mot et litt eldre publikum. Men man kan ikke gjøre noe med at publikummet på YouTube er så ungt som det er. Det er bare sånn det er. Du kan si hva du vil, men sånn er det, og sånn har det blitt. Og for oss YouTuber så er det himla bra, for da fortsetter vi mest sannsynligvis å se i hvert fall noen år til. Jeg vil også ha eldre folk til å se på, men jeg bryr meg egentlig ikke. Men i hvert fall, så det var jo det. Og så tenker jeg på utdelingen. Prisene, ja. Når jeg tenker på gullsnutten i år, så tenker jeg på et stort kaos. Men det største delen av kaoset, det var utdelingen av prisene. Det første som skjedde, det var årets beauty, ikke sant? Det er en sånn pris som... Det er ganske prestigetungt blant de beauty-kanalene, men det er ikke sånn. Det er ikke sånn verden går under hvis ikke den du vil vinner. Jeg har aldri sett på så mange av de. Jeg har sett på to av de noen ganger. Men hun som vant da, kan bare si hvordan det ble gjort. Alle hadde fått et sånn ark i salen, og så viser de opp det da. Og så, han sa ikke navnet, han dommeren, eller han. De bare viste opp det, så hun skjønte jo ingenting selv. Jeg skjønte jo heller ingenting. Det var jo ingen som skjønte noen ting av det som skjedde. Og så ble hun ropt opp da, og så kom hun opp, og så bare, tusen takk, tusen takk. Men det er sånn, hva er det for en måte å dele ut pris på? Og så alle i salen visste det, og da ble det jo ikke noe overraskende. Og så det andre. Det der med at de skal preppe norske ut. Det var greit liksom, men jeg har jo sett det på YouTube. Jeg har jo allerede sett alle de videoene. Jeg tenker det, de kunne vist en av de kanskje, men de trenger ikke å vise alle. Den med Randulle, den kan jeg innrømme, den lo jeg litt av. Den var litt morsom. Den med at Randulle ikke taklet å tape. Og det var deilig når Randulle vant årets gamer. Det var faktisk det. Men så må vi snakke litt om the one and only, årets YouTuber og årets meningsbærer. Ok, så Pia-tid vant begge de kategoriene, ikke sant? For det første så trodde jeg ikke det gikk an å vinne noen kategori hvis man ble årets YouTuber, men der tok jeg tydeligvis feil. Altså hadde jeg bare byttet på reglene, men det spiller ikke så mye rolle. Årets meningsbærer, ja. Jeg kan se at hun har noen sterke meninger om hvordan ting skal skje, holdt på å si. Men, når dere utnevner årets video for å spre et sånt budskap, så synes jeg jo egentlig kanskje, når den hører med, med så sterk budskap, så synes jeg kanskje Makeup Malin burde vunne. Men Pia, ja, hun har ganske sterke meninger. Fint. Så kommer vi over til årets YouTuber. Den som har på en måte vært størst dette året. Hatt mest innflytelse på den norske YouTube-communityen. Spør meg hvor mange ganger jeg har hørt om Pia til dette året. En gang. En gang! Eller i fjor da. En gang hørte jeg om henne! Og det var den der, nei det var kanskje i forfjor den vitsen med det der sjokoladehuset. En gang! Jeg tror jeg så en av videoene sine. Jeg er ikke helt midt, jo. Jeg liker egentlig sånn type content, faktisk. Tror det eller ei. Men, jeg vet ikke, hun legger ut så sjeldent da. Så det, uansett om man hadde hørt mye om henne, så føler jeg ikke hun har vært med på å skifte hvordan YouTube funker. Jeg tenker, Dennis kunne vunnet han. Han har jo gjort veldig mye. Plutselig så hadde de bare trodd opp Tabellino, det hadde jo vært himla morsomt. Jeg synes Randulle kunne vunnet han, for han er den på en måte som har vokst best i år da. I forhold til å være såpass stor YouTuber. Og han er på en måte den som er best å følge trender, er best å
Han blir alltid snakket om. Hvis man er i en YouTube-samtale, så nevner man ofte Randulle. Nå som Prebz og Dennis har lagt opp, så kunne de jo gitt Dennis, som har begynt på nytt og allerede klart å samle inn 70 000 abonnenter. De kunne gitt han til... Ja, jeg vet ikke hva Gullsnutten-komiteen driver med. Ja, ja, så alle ble happy. Piateed fikk 400 subs den dagen. Murdrocks vant årets morsomste, velfortjent. Randulle årets gamer, jeg brydde meg ikke om resten. Ja, det var her var mine tanker om Gullsnutten. Beklager for den baskinga i bakgrunnen. Tusen takk, mamma. Men det var alt jeg hadde lyst til å si. Han ble over 10 minutter. Hvis jeg likte videoen, legg gjerne igjen en like. Kommenter, abonner, ikke bli det monetized, please. Så snakkes vi to igjen. I neste video. Smiley. Ut.